Da skal vi fortsette arbeidet vårt med verdensrommet. I går jobbet vi med å forberede oss på å lese kapitlet om verdensrommet. I dag skal vi begynne å nærlese. Det vil si at vi skal lese kapitlet grundig. Så da skal vi starte nå med at dere hver for dere skal lese kapitlet stille. Så kan dere åpne bøkene på side 14 og sette i gang og lese for dere selv kapitlet stille. Å være leselærer i naturfag betyr at elevene får muligheten til å lære seg nye ord og få et godt ordforråd innen naturfaglige temaer, og at elevene blir kjent med sjangere og skrivemåter og lesemåter innen naturfaglige temaer. Ok, da skal vi ta og lese teksten sammen, høyt. Så da starter jeg å lese høyt, side 14, dere følger med i boka deres. Galakse. En galakse er en samling av stjerner. Sola er en stjerne, og den gir oss lys og varme. Ser vi opp mot himmelen en klar og mørk vinterkveld, ser vi mange bitte små lys. Det er stjerner som er langt, langt borte. Lesing i naturfag er viktig for at elevene skal få oppleve at lesing er mer enn å sitte og pugge ord. Det er også en viktig del av å kunne forstå og lære seg fag og kunnskap. Disse figurene kaller vi stjernebilder. Var det noen vanskelige ord der, Solveig? Ja, mann. Kan du eksempel på et ord som var vanskelig, som du ikke helt forstod? Først så forstod jeg ikke helt natthimmelen. Natthimmelen? Hva tror du det er? Nattehimmelen? Himmel på natta? Ja, helt riktig. For at elevene skal lære seg disse ukjente ordene, så pleier vi å diskutere dem. Både elevene og jeg plukker ut ord som er viktige og vanskelige i teksten. Og så diskuterer vi dem, og samlet kommer frem til hva de forskjellige ordene betyr. Både ved hjelp av det som står rundt selve ordet i teksten, og eventuelt kunnskap vi har fra før. Da skal vi se på Mars, den siste avsnittet, og da lar vi Elias få lese den. Mars blir ofte kalt den røde planet. Den ligger nærmest jorda. Overflaten på Mars er ganske lik overflaten på jorda. Temperaturen ligner også mye på den vi har på jorda. Forskerne har også funnet vann på Mars. Da kan det også være liv der. Takk. Hva fikk vi med oss på det avsnittet her da? Hva slags informasjon fikk vi? Vi fikk med oss at Mars blir kalt den røde planet, og at den ligger nærmest jordas overflate. Ja, så vi fikk rett og slett vite at Mars som planet ligner ganske mye på jorda. Ja. Den planeten ligner mest. Høytlesninga i fellesskap er viktig for at vi skal få med oss de som også er gode lyttere. At de skal kunne lytte til andres lesing og kunne få med seg informasjonen den veien. I tillegg så ønsker jeg at elevene over tid skal kunne sette seg i egne smågrupper og arbeide på denne måten. Og da er det viktig at elevene får trening for å lese høyt for hverandre og kunne gi hverandre informasjon på den måten.